succesen som vi vet inte först King James. Min success. Hon at det gjerne littna, og at jeg får igjen i postkassene til øtlenføringen. Hvor kan jeg ikke gjøre? Folk spør meg, hvordan jeg bruker henne? Hvordan jeg bruker henne nå? Ja, det er torrere suksess, eller vantande suksess. Hvis jeg bruker henne, så har jeg suksess. Godt urslitt. Hvis jeg ikke bruker henne, så har jeg ringt urslitt. Ringa suksess, anga suksess. Ja, jeg kan ikke lese henne for deg. Og forstilla der, hvis jeg har gjort henne etter tog, ja, men du må få det å lese henne. Du må få det å lese henne, kjurur. Hvis du gjør henne så løyes, så først du tar ikke å lese henne. Så er det ikke suksess. Så er det hoksa somme. Så er det har vi unga til hoksa. Og det er jeg glad for det. Jeg er glad for det. Halleluja. Jack akkurat rundt om Toftavatt. Hundren. Kavavekkere. Så kan jeg bygge. Så sutt jeg tver unga jenter, altså 15 år eller så, der synder bort fra gøtene, og teka myndir av hver jeg akkurat som trener seg teka myndir lottlanda. Men det som at jeg ikke be, og holde andre sier, for vittna for jeg som på den her. Men jeg sver i atter nøy, at det unga jenter, og jeg må av gøtene og i vidt her, og det ble forskrekt her, en ønsom at de er over. Så at det ble ikke til det. Men, så kan jeg ikke gjøre, og så er jeg kjetter i hjertan. Tog at det må ikke være så at holde andre by med gjøre ting og ikke gjøre det. Det blir ikke til. Det er ringsuksess. Det er ungen suksess. Så at jeg sier vi holde andan orsaka meg, fyrir gjev meg kraft og hjärsta, gjev meg fastan og gjev meg djarvan. Og må det være så at du kallar meg til å bia for omkron, når jeg vittnar for omkron, at det tar for kraft til å gjøre det. Så sier jeg så sånn, hvis det har vært her, du sitter jo som bondsjun her, og jeg gikk forboi, om det så var 15 år, 16 år, eller whatever, så har jeg vittnet for dem. Det sier jeg, vet du hva? Og så kom jeg på meg og høvd, og hva så ikke? Her sitter 2 og en bondsjun. Hva gjør jeg så? Tog jeg at jeg akkurat sagt det til her, og han har akkurat kallat meg vittna fra noen øron, og jeg ikke gjørst det. Og så sitter jeg treiten her, og her sitter de. Og et ungt pær enn tva. Mævren kanskje først 14, og hun kanskje 30 eller et eller annet. Og jeg kjenner det ikke, men jeg kommer gengande spekel, ja. Og så hukser jeg bygge innan tanna. Og det kommer til munnet at jeg skal bare si vitt deg, at jeg vil så inntråndjant si vitt deg kun, at det må teke mot Jesus og det vil for sånt. Og så kom vi til deg her. Og tok mest atla. Nå har jeg kraftene. Og jeg gjør det. Jeg gjør det just det som jeg sett meg fire. Det fikk jeg kraft til. Hver kom hun fra? Jo, Høyla anden kattla jeg meg fyrst, og til avduga jeg til at mot hjersta vær ikke rett. Jeg leier ikke ut det, men ta jeg så støvna som min hjersta, at jeg ikke var klar å gjøre det som han ber meg til, og til jeg bryst til, til jeg må rettast opp på. Og ta jeg så gjøtte det og bygge, og gjøre det til hans herre, og bygge om kraft til å gjøre det. Så neste fyr ta jeg møvløsjen bryst, ta hei i kraftene. Og dirve og kærløyga og alt
vi finner et lengt godt prat. Mæveren sier til at han heter ikke mot Jesus. Damen til hon visste ikke. Hon ville ikke uttale seg, hon syntes mer lukka. Men vi snakket om enda tøyene, og vi snakket om Jesu atterkom, og jeg sier til han, ja, det er viktig at man kvann det gjør opp, og fer fyrtjøring for sina sint, og vender seg bort fra henne, kører henne bort, og gjør henne til Jesus, og så sier jeg Jesus Kristi blå, vaskar for allar sint, rønsar okkun for allar sint. Ja. Boja lukka. Så det er at jeg har en hikvo hatt noen. Jesus kjemur kjøtt, klarer, og så kan jeg vise ned. Og så spyrir som ævren, hva arbeid du? Nå tar jeg ikke hikvene av til jeg var så høytur. Så sier jeg, så viser jeg til jeg arbeid for Jesus, sier jeg. Jeg arbeid for Jesus. Ja. Nei, man skal omgang tøy, skammas ved Jesus. Man skal ikke lova tøy inn, og man skal ikke lova nøkron inn og hjärsta, som lukka som som setter seg av trøvnene, eller middepelen, eller det skal ikke inn i mot liv, eller i mot hjärsta, som knapplega skal være det som alt mot liv skal dreie seg om. Det skal være Jesus. Det er vel lengst siden til støve til. Så er han sagt hvert annet jeg har jo i min liv at takast vi arbeid og hvert som helst annet. Det kan ganga godt, det kan ganga illa, men det skal så vel og virkelig være sekundært, det skal komme i ærrett jo. At han har til at jeg arbeid for Jesus. Ja. Og her sa jeg til at det er at jeg var dirve. Du måste börja här som du erst. Du måste vega at du ikke hever dirve, hvis du ikke hever dirve. Og sier at det her er helt for gærlig, gjev meg dirve, her er næste fyr, så skal jeg ha dirve. Og så gjever han til en chans, og så gjør du det. Kom, gjør det, kom. Gjør det som Gud kallar det til. Gjør det som Gud kallar det til. Ja. Ja. Hvordan kommer man opp her til at heva krafterna, heva dirvi og heva jøgnslagskrafterna? Det er jøgn samfunnet god, jøgn bøn, og at vi genga tog vøykløyka, sannløyken om det, og jeg kun sjálvun, kunne vi ikke. Det måste vi genga. Og så her etter at biholde andan om møvløykar, om kraft og om ditten datten, så gjør han det. Han er ikke søgner. Amen.